så var det en tegneseriefigur som var utrolig populær i USA. Det var en liten foreldreløs jente som til slutt ble adoptert av en millionær, som går i tegneserienes verden. Og for tiden så går det stykket om Annie for fulle hus i Oslo. Budskapet i musical, det er enkelt. Det handler om at uansett hvor grå og trist hverdagen er, det finnes alltid en morgendag. Men Annie. Takk. Og god jul med Annie-kjole og Annie-hår. Men bak på rykken, der er det en annen jente som heter Maria Haukås Storeng. Og kommer fra Senja. Vet du Maria, at Senja, er det blitt meg fortalt, er det eneste stedet i Norge der sangsvanene hekker. Synes det var litt kompliment. Du er en liten sangsvane, du altså. Takk. Ja, vær så god. Bare ta imot et kompliment. Maria, fortell meg, hvem er denne Annie som du spiller på scenen? Annie er en jente som bor på barnehjem. Og har det ikke så veldig godt da, fordi at styringen er alkoholisert og liker ikke unge og sånn. Mm. Nå er Annie jo veldig optimistisk og tror på i morgen. Står det vekk å tro at i morgen så blir det bra sol og... Ja, det har vært noe for oss i Bergen. Vi trenger det sånn enn, ja. Men optimist, sier du. Var du like optimist når du sendte inn kassetten din for å søke om å bli, eller forsøke å bli Annie? Nei. Var ikke det? Ikke noe sånn. Du håpet? Ja, kanskje ikke. Ja. Men regissør Daniel Bohr, når du mottok kassetten fra Maria, var du i særlig tvil om at dette var et bra talent? Nej, det var jeg ikke. Jeg kunne ikke være i tvivl, fordi vi udløste en konkurrence over hele det norske land, og vi søgte efter Annie.
Og så fik vi 1893 breve med kassetter og med videoer og med fotografier og dejlige breve. Og der var mange, mange talenter over hele Norge. Og Christian Lange og jeg, vi hørte på alle disse 1893. Og så husker jeg, at da vi kom til nummer, var det 470, det var, så spiste vi ørerne. Det var slik, at vi hørte disse kassetterne, vi så ikke på billederne, vi læste ikke brevene, vi vidste ikke, hvor de kom fra. Og så hørte vi, og så var der også en video, og så vi på videoen, og vi brugte sådan et krydssystem, stjernesystem. Mm-hmm. Og så, mens vi hørte, så satte vi et kryds på Maria, 2, 3, 4, 5, det var max, 6, 7. Hun sprængte skalaen. Hun sprængte skalaen, og hun var en af de mange talenter, hun blev en af de 4, som blev efter, at der var audition. Men problemet kom, da vi så skulle læse brevet og se på adressen, og så tog vi os til hovedet. Fordi hun kom fra Senja. Tænk, kan dere forestille dere fra Senja, og så skulle hun spille i Oslo på Brygge Teatret? Ja. Det var vanskeligt. Men vi indkaldte hende til audition, sammen med cirka 700 andre jenter. Og hun fløj for første gang i sit liv, frem og tilbage på en dag fra Senja til Oslo. Og så sang hun, og så kom hun til finalen. Resten af historien, så tror jeg, det meste er Norge kender. Men Karen Marie, mor til Maria, var du klar over, at hvad det innebar, at Maria kom til finalen, på sige, at hun blev taget ud som Annie? Vi havde jo tænkt gennem det her, før vi sendte ind, liksom, og diskutert, hvad vi eventuelt skulle gøre, da, lidt grann, men vi tænkte liksom ikke så veldig langt forbi første audition da, vet du. For vi vidste jo ikke. Men så fik hun rolle, og så bestemte du dig, at du rejser med henne. Ja. Ja. Væk fra familie og venner og til Oslo. Ja. Ja. For at bo her da, den perioden, mens hun spiller henne da. Har det gått greit? Nu spør dere begge to, har det gått greit å bryte opp og få nye venner og sånt? Har du fått en del nye venner, Maria? Ja, jeg har fått masse nye. Ja. Og savnet litt de gamle også? Ja. Ja. Jeg håper de sier når de hører dette programmet. Juletradisjonen i Nord-Norge, dette er julaften. Savner du tradisjonen oppe i Nord? Vi har veldig lite tradisjon her. Du kjenner pinnelukten her ja, også? Ja da. Vi spiser pinnekjøtt på julaften. Og, ja. Synger dere, jeg vet jo at dere er en sangglad familie. Er julekveld også en tidspunkt der dere synger mye? Og sånt, og ja da, vi spiller. Vi har en sønn da, som bror hennes. Da. Han spiller piano, og pappa en spiller gitar, og så synger vi og julesanger da, på julaften. Du og Maria solister, hører jeg. Ja. Mest hun da, det er hun som er flinkest. Maria, en av grunnene til at du ble invitert her, det var jo selvfølgelig at du har hovedrollen igjen i, men også fordi at for noen år siden så møtte jeg en flott kulturarbeider fra Nord-Norge, Trygve Hoff. Og han ga meg en julesang, og han sa at dersom du har en anledning, så hadde det vært moro å få brukt denne i et program. Og det er en nydelig sang, og nå har vi anledningen, vi har en nydelig jente her. Vil du synge Trygve Hoff sin «Et lys imot mørketida» for oss? Vær så god. Thank you.
sustain me.